Leksjon 1. Navigere gjennom forandring sammen. Absolutt. Effektiv kommunikasjon vil være nøkkelen i denne overgangen. Jeg er helt enig. Tydelig budskap kan dempe bekymringer og sikre at alle er på samme bølgelengde. Nettopp. Hvilke strategier synes du vi bør implementere? For det første ville regelmessige oppdateringer være avgjørende. Å holde alle informert bygger tillit. Flott idé. Det bidrar til å forhindre spredning av feilinformasjon. Ja. Vi kan også holde spørsmålsrunder. Å la folk stille spørsmål kan avklare usikkerheter. Det er en fantastisk tilnærming. Å lytte til bekymringer viser at vi verdsetter innspillene deres. Absolutt. Folk setter pris på å være en del av samtalen. Hva med å opprette en egen kanal for tilbakemeldinger? En tilbakemeldingskanal er et smart trekk. Den gir rom for åpen dialog. I tillegg oppmuntrer det til engasjement. Alle bør føle at stemmen deres er viktig. Nettopp. Åpenhet kan virkelig fremme en positiv atmosfære under endring. Har du tenkt på hvordan du skal håndtere eventuell motstand mot denne overgangen? Jeg tror empati er avgjørende. Å forstå bekymringer lar oss reagere effektivt. Det er et godt poeng. Å anerkjenne følelser kan bidra til å lette på spenninger. Ja. Vi bør også understreke fordelene med overgangen. Å fremheve det positive kan absolutt motivere folk til å omfavne endring. For å oppsummere er kommunikasjon, empati og åpenhet avgjørende. Enig. La oss formulere en klar plan og dele den med teamet. Leksjon 2. Strategier for suksess. La oss først analysere konkurrentenes priser og markedets etterspørsel. Det høres ut som en solid plan. Det er avgjørende å forstå markedet. Har dere samlet inn noen data om konkurrentene våre? Ja, jeg har satt sammen en liste over prisene og hovedfunksjonene deres. Utmerket. Hvilke trender la du merke til i prisingen deres? De fleste av dem har konkurransedyktige priser, men noen er betydelig høyere. Interessant. De høyere prisene må komme med merverdi. Nettopp. Vi må identifisere hva som skiller oss fra dem. Hva tror du forbrukerne prioriterer når de velger produktet vårt? Jeg tror at kvalitet og pris begge er viktige faktorer. Ja. Hvis vi kan tilby høy kvalitet til en rimelig pris, vil vi lykkes. I tillegg kan forbrukeranmeldelser påvirke beslutningene deres. Sant. Positive tilbakemeldinger kan styrke troverdigheten vår. Har dere vurdert å gjennomføre en spørreundersøkelse for å kartlegge kundenes preferanser? Det er en flott idé. Det vil gi direkte innsikt. Vi kan også teste ulike prisstrategier for å se hva som gir gjenklang. Ja. A/B-testing kan hjelpe oss med å finne det optimale prispunktet. Jeg er spent på å se hvordan disse strategiene vil utfolde seg i lanseringen vår. Her handler det om å samle verdifull data og ta informerte beslutninger. Leksjon 3.
Fengslende krimdramaer. Jeg må si at jeg er helt hekta på denne nye krimserien. Jeg føler det på samme måte. Spenningen holder meg på kanten av setet. Plottvridningene er utrolige. Jeg ser dem aldri komme. Nettopp. Det er spennende å se på. Hva har vært ditt favorittøyeblikk så langt? Jeg synes det var strålende da detektiven avdekket de skjulte bevisene. Å ja. Det var en sjokkerende åpenbaring. Det forandret alt. Jeg elsker også karakterutviklingen. Hver karakter har dybde og intriger. Sant. Det får deg til å føle deg involvert i historiene deres. Foretrekker du å se på episoder hele tiden, eller å nyte hver episode? Jeg foretrekker å nyte. Det bygger opp forventning til neste twist i plottet. Jeg kan forstå det. Men noen ganger klarer jeg bare ikke hjelpe meg selv. Det er fristende. Sesongsfrysing sendt på kvelden kan være ganske morsomt. Har du sett andre serier i samme sjanger? Jeg har nylig startet på en ny detektivserie. Den er ganske engasjerende. Hva heter den? Jeg må kanskje legge den til på overvåkningslisten min. Den heter Det tause vitne. Du burde prøve den. Høres spennende ut. Jeg setter pris på anbefalingene dine. Jeg deler alltid gjerne. Gode historier fortjener å bli likt. Her er mange flere spennende episoder og diskusjoner sendt på kvelden. Leksjon 4. Piknikforberedelser. Jeg tar med meg noen smørbrød og frukt til pikniken vår. Det høres perfekt ut. Fersk frukt er alltid så forfriskende. Jeg tenkte på å lage kalkun og ostesmørbrød. Hvordan høres det ut? Deilig. Jeg er en stor fan av kalkunsmørbrød. Supert. Jeg skal også tilsette litt salat og tomater for sprøhetens skyld. Godt valg. Det vil gjøre smørbrødene bedre. Jeg skal også lage noen epleskiver. De er enkle å pakke. Absolutt. Epler er en god snacks, spesielt i parken. Jeg tar også med litt snacks, kanskje chips og nøtter. Utmerket idé. De vil holde energien vår oppe under pikniken. Har du noen favorittsnacks du vil legge til? Jeg elsker trail mix. Den har en fin blanding av smaker og teksturer. Det høres fantastisk ut. Jeg skal sørge for å inkludere det. Hva med drikke? Bør vi ta med vann eller noe annet? Vann er viktig, men kanskje litt limonade hadde også vært godt. Ja. En forfriskende drink utgjør hele forskjellen på en varm dag. Jeg gleder meg til å nyte pikniken vår under solen. Heller ikke jeg. Skål for en morsom dag fylt med god mat og latter. Skål for det. La oss gjøre denne pikniken uforglemmelig. Leksjon 5. Å gjøre et varig inntrykk. Jeg skal huske på det. Har du noen tips til hvordan man kan gjøre et godt inntrykk?
Absolutt. For det første, møt alltid opp i tide. Det viser respekt for andres tid. Det er et godt poeng. Punktlighet kan sette en positiv tone. Hva annet bør jeg vurdere? Antrekket ditt er av stor betydning. Å kle seg riktig kan gjøre en umiddelbar inntrykk. Jeg er enig. Likevel må man balansere stil med komfort. Hva synes du om kroppsspråk? Kroppsspråk er avgjørende. Et fast håndtrykk og jevn øyekontakt kan formidle selvtillit. Interessant. Jeg antar at et smil kan få en til å virke mer imøtekommende også. Absolutt. Et varmt smil kan bryte isen og lette på eventuell spenning. Hva med innholdet i samtalen? Hvordan spiller det en rolle? Å delta i aktiv lytting viser genuin interesse, noe som er veldig tiltalende. Ikke sant, så det å stille spørsmål kan vise at jeg verdsetter den andre persons meninger? Nettopp. Det oppmuntrer til en flytende dialog og bygger gjensidig respekt. Jeg skjønner. Likevel kan humor lette opp stemningen samtidig som det opprettholder formalitet, ikke sant? Ja, virkelig. En smakfull vits kan skape et minneverdig øyeblikk uten å krysse grenser. Det er et godt råd. Dessuten er det viktig å følge opp etter et møte. Ja, å sende en takkemelding kan gi et varig inntrykk. Det viser takknemlighet. Utmerket. Jeg føler meg nå bedre forberedt på å gjøre et positivt inntrykk i min neste interaksjon. Leksjon 6. Gleden ved å lese. Jeg har lest mange bøker. Jeg liker mysterier og biografier. Hva med deg? Jeg setter også pris på de sjangrene. Mysterier holder meg ofte på kanten av setet. Ja, virkelig. Jeg elsker spenningen ved å prøve å løse gåten før detektiven gjør det. Det er herlig, ikke sant? Biografier gir slik innsikt i folks liv og erfaringer. Absolutt. Har du lest noen biografier som har fengslet deg spesielt? Ja, jeg leste nylig om en berømt oppfinner. Kreativiteten hans var virkelig inspirerende. Det høres fascinerende ut. Kreative sinn har ofte unike perspektiver. Det gjør de. Hva liker du best med å lese krimier? Jeg liker de uventede vendingene. Hver side bringer en ny åpenbaring. Ja, spenningen er meddrivende. Det er som å legge et stort puslespill. Nettopp. Noen ganger mistenker jeg alle helt til slutt. Det er en del av moroa. Har du noen gang gjettet slutten riktig? Sjelden. Forfatterne er dyktige til å villede lesen. Hva med deg? Jeg prøver ofte å forutsi utfallet, men jeg blir som regel overrasket. Overraskelser kan være hyggelige. Foretrekker du fysiske bøker eller e-bøker? Jeg elsker følelsen av en fysisk bok. Lukten av sidene forsterker opplevelsen. Jeg forstår det helt. Det er noe spesielt med å bla om i sider. Det er det absolutt.
Lesing er som å legge ut på eventyr uten å forlate hjemmet. Det er en vakker måte å si det på. Hvilken bok anbefaler du for en mysterieelsker? Du vil kanskje like Jenta med dragetatoveringen. Det er en fengslende leseopplevelse. Jeg har hørt mye bra om den boken. Jeg skal definitivt sjekke den ut. Leksjon 7. Å finne det perfekte paret. Hei! Hva bringer deg til skobutikken i dag? Jeg ser etter ballerinasko. Jeg trenger noe komfortabelt, men likevel stilig. Det høres herlig ut. Leter du etter en spesifikk farge? Jeg tenkte på svart, men jeg kunne kanskje vurdert noe mer livlig. En dristig farge kan gi antrekkene dine en morsom vri. Har du vurdert rød eller blå? Jeg har ikke tenkt på blått. Det kunne vært et forfriskende valg. Blå ballerinasko er allsidige. De passer fint til både jeans og kjoler. Sant? Synes du jeg burde prioritere komfort fremfor stil? Ideelt sett bør man finne en balanse. Komfort bør aldri ofres for motens skyld. Jeg er enig. Jeg vil gå trygt uten at gnagsår ødelegger dagen min. Blemmer er fienden. Har du prøvd noen par ennå? Det har jeg ikke. Jeg foretrekker å utforske alternativene mine først. Smart valg. Det er lurt å se nærmere på det før du bestemmer deg for et par. Nettopp. Jeg vil sørge for at de passer godt og ser bra ut. Du kan også spørre personalet om anbefalinger. De har ofte god innsikt. Det er en god idé. De vet kanskje hvilke stiler som er trendy. Nettopp. Trender kan påvirke hvordan vi føler oss i skoene våre. Det er absolutt viktig å føle seg trygg når man bruker dem. Selvtillit kan få folk til å snu seg. Har du funnet noen par som fanger blikket ditt? Ikke ennå, men jeg er optimistisk. Det er så mange valg. Kos deg med jakten. Det perfekte paret venter ofte på å bli oppdaget. Leksjon 8. Mindfulness gjennom meditasjon. Meditasjon hjelper meg å holde meg til stede og rolig. Det er flott. En annen teknikk jeg har oppdaget er dyp pusting. Dyp pusting, sier du? Hvordan fungerer det? Det innebærer å ta langsomme, dype åndedrag. Det sentrerer sinnet på en vakker måte. Det høres enkelt, men effektivt ut. Hvor ofte øver du på det? Jeg innlemmer det i min daglige rutine. Det hjelper meg med å håndtere stress. Jeg burde prøve det, spesielt på travle dager. Noen andre teknikker du anbefaler? Ja. Visualisering kan også bidra til å skape et fredelig mentalt rom. Visualisering? Det høres spennende ut. Fortell meg mer om det. Se for deg et fredelig sted. Det kan være en strand eller en skog. Jeg kan se det for meg. Det kan virkelig forbedre avslapningen. Nettopp. Sinnet tror på det det forestiller seg, noe som kan være kraftig.
Jeg forstår. Finnes det noen spesifikke tidspunkter som passer best for meditasjon? Tidlig morgen er ideelt. Verden er stille og sinnet er friskt. Jeg skjønner. Og hva med om natten? Ville det også være gunstig? Absolutt. Det kan bidra til å roe ned tanker som raser før du legger deg. Det kunne jeg absolutt trenge. Er det en spesifikk varighet du foreslår? Start med bare 5 minutter, og øk deretter tiden gradvis. 5 minutter virker overkommelig. Jeg skal prøve. Det er fantastisk. Hvert øyeblikk brukt på meditasjon er et skritt mot klarhet. Takk for rådet. Jeg føler meg inspirert til å begynne med praksisen min. Leksjon 9. Kulinariske eventyr. Jeg la merke til at det så ut som om du prøvde å få en vond smak ut av munnen. Hva skjedde? Jeg spiste merkelig rett i går. Den smakte veldig rart. Merkelige retter kan absolutt være en utfordring. Hva spiste du? Det skulle være en fusjonsrett, men smakene kolliderte fryktelig. Jeg kan bare tenke meg det. Jeg tenker ofte at jeg ville blitt syk hvis jeg spiste noe ubehagelig. Ja. Den retten fikk meg til å vri meg i magen. Jeg angret valget mitt med en gang. Har du noen gang prøvd noe eventyrlig som viste seg å være fantastisk? Jeg prøvde faktisk escargot en gang. Jeg ble overrasket over hvor deilig det var. Escargot? Det er ganske dristig. Jeg har aldri hatt mot til å prøve det. Det høres skremmende ut, men hvitløkssmøret var rett og slett guddommelig. Jeg skal revurdere holdningen min. Kanskje jeg burde våge meg ut av komfortsonen min. Ja, kulinariske eventyr kan være minneverdige. Har du erfaringer med uvanlig mat? Jeg prøvde frityrstekte insekter på en matfestival en gang. Det var merkelig nok hyggelig. Frityrstekte insekter? Jeg må innrømme at det er ganske dristig. Hvordan smakte de? De smakte overraskende som chips, bare med en sprøere konsistens. Jeg ville nok nølt, men beskrivelsen din fascinerer meg. Du burde bli med meg neste gang. Vi kan oppdage nye smaker sammen. Det høres ut som en herlig plan. Utforsking av mat kan føre til gode historier. Absolutt. I tillegg liker jeg alltid godt selskap når jeg spiser middag. Jeg også. Hva er den mest uvanlige retten du håper å prøve neste gang? Jeg har sett meg en tradisjonell delikatesse fra et fjernt land. Den inneholder uvanlige ingredienser. Leksjon 10. Kraften i dedikasjon. Vel, jeg er inspirert av din dedikasjon. Takk. Det betyr mye. Jeg prøver å fortsette å presse meg selv. Det er prisverdig. Hva holder deg motivert? Jeg setter meg små mål. Å nå dem gir meg en følelse av mestring. Det er en klok strategi. Å feire små seire kan øke humøret.
Ja, det føles givende. Hva motiverer deg i dine bestrebelser? Jeg finner inspirasjon hos andre som jobber hardt. Deres suksess oppmuntrer meg til å fortsette. Det er et flott perspektiv. Det er gunstig å omgi seg med motiverte mennesker. Absolutt. Positiv energi kan påvirke produktiviteten i stor grad. Hvilke prosjekter jobber du med for tiden? Jeg fokuserer på å forbedre mine ferdigheter i offentlig tale. Det er en verdifull ferdighet. Hvordan går det med fremgangen din? Jeg øver regelmessig, noen ganger foran venner. Tilbakemeldingene deres er nyttige. Det er strålende. Konstruktiv kritikk kan lede til forbedring. Det kan det absolutt. Jeg ser også på videoer av flotte foredragsholdere for å få inspirasjon. Det er en smart strategi. Å lære av andre kan akselerere vekst. Jeg er enig. I tillegg hjelper det å se ulike talestiler. Hver foredragsholder har en unik tilnærming. Dette mangfoldet er berikende. Ja. Jeg skal fortsette det fantastiske arbeidet. Takk for oppmuntringen. Leksjon 11. Motstand og besluttsomhet. Jeg leste nylig om urimelige krav til landet. Det er et fascinerende tema. Det er spennende. Jeg husker at baronene bestemte seg for å motsette seg disse kravene. Nettopp. Avgjørelsen deres markerte et betydelig vendepunkt i historien. Hva motiverte baronene til å ta en så dristig holdning? De følte at rettighetene deres ble undergravd. Det var en prinsipiell sak for dem. Jeg forstår. Å stå opp for sine rettigheter kan føre til stor forandring. Ja, sannelig. De forente kreftene sine. Antall kan være ganske sterkt. Det er inspirerende å se samhold i møte med motgang. Hva var strategiene deres? De organiserte protester og diskusjoner. De samlet effektivt offentlig støtte. Det høres ut som en smart tilnærming. Kommunikasjon er nøkkelen til å mobilisere folk. Absolutt. Historikere beundrer ofte motet deres i slike utfordrende tider. Mot blir avgjørende når man konfronterer urimelig autoritet. Ja, og det kan tenne lidenskap hos andre. Handlingene deres inspirerte fremtidige generasjoner. Jeg kan tenke meg at debattene den gangen var ganske opphetede. Det var de absolutt. Begge sider hadde lidenskapelige forkjempere. Det må ha ført til noen spennende politiske diskusjoner. Definitivt. Rivalisering fører ofte til gode dialoger og utviklinger. Jeg lurer på hvor annerledes landet ville vært uten slik motstand. Historien kunne ha tatt en helt annen vei. Deres mot formet fremtidens styresett. Leksjon 12. En uventet gjest. Jeg må si at historien om nybyggerne er ganske spennende. Den hadde sine oppturer og nedturer, ikke sant? Ja, det gjorde det absolutt. Spesielt i de tidlige dagene da de skjøt piler mot nybyggerne.
En ganske varm velkomst, antar jeg. Tenk deg å bli møtt med piler i stedet for kake. Det er en ganske fiendtlig hilsen, det er jeg enig i. Men så, en dag, dukket det opp en vennlig inder ved navn Samuset. Å ja. Samuset, den overraskende ambassadøren for god vilje. Timingen hans var upåklagelig. Så heldige nybyggerne er. Det er forfriskende å møte noen som snakker engelsk i en så prekær situasjon. Tenk deg sjokket deres. Det ene øyeblikket unngår de piler, og det neste er de opptatt med å snakke. For en skikkelig vri i handlingen. Hva sa Samuset da han kom? Hvis jeg skulle gjette, nevnte han sikkert noe sånt som hilsen. Jeg kommer i fred, ikke i biter. Det ville være en ganske smart replikk. Jeg lurer på hvordan nybyggerne reagerte på den uventede humoren hans. Jeg kan tenke meg at de begge var lettet og underholdt. Takk for at dere ikke skjøt på oss, kunne ha streifet dem. Forhåpentligvis tilbød jeg ham litt mat for å feire fredsofferet. Et festmåltid ville absolutt passe. Kanskje de kunne ha servert ham litt stekt kalkun. Det ville passe, gitt Thanksgiving-tradisjonene som fulgte. Det går jo tilbake i tid, ikke sant? Historien har en tendens til å skape forbindelser. Absolutt. Hvem visste at et vennskapelig besøk kunne forandre et forhold? Det er virkelig bemerkelsesverdig hvordan en person kan gjøre en så stor forskjell. Samuset må faktisk ha vært en dyktig diplomat i sin tid. Arven hans lever helt sikkert videre i fortellinger om vennskap og samarbeid. Leksjon 13. Sikkerhet først. Det kan være vanskelig, men det er nødvendig for alles sikkerhet. Absolutt. Har du skrevet ut sikkerhetsretningslinjene dine for teamet vårt? Ja, det gjorde jeg. Jeg vil sørge for at alle forstår dem tidlig. Det er flott. Skriftlige retningslinjer kan forhindre misforståelser. Nettopp. Har du diskutert sikkerhetsprosedyrene med teamet ditt? Jeg har delt retningslinjene. Alle ser ut til å sette pris på dem. Det er oppmuntrende. Det er viktig at de føler seg informert. Ja, og jeg oppfordret dem også til å stille spørsmål. Åpen kommunikasjon kan utgjøre en betydelig forskjell. Hadde de noen spørsmål? Noen få gjorde det. De ville vite hvordan de skulle håndtere nødsituasjoner effektivt. Det er et viktig tema. Nødprosedyrer bør alltid være tidlige. Jeg er helt enig. Vi øvde på en prøveøvelse forrige uke. Hvordan gikk det? Var det noen overraskelser? Overraskende bra. Alle deltok entusiastisk, og jeg ble imponert. Det er gode nyheter. Regelmessig trening sikrer beredskap. Nettopp. Sikkerhet skal aldri tas lett på. Jeg beundrer din innsats for å holde laget trygt. Takk. Det er et felles ansvar. Vi må alle bidra. Ja, det er sant. Et trygt miljø gagner alle involverte.
Absolutt. Vi bør fortsette å prioritere sikkerhet i diskusjonene våre. Jeg gleder meg til å forbedre protokollene våre ytterligere. Sammen kan vi gjøre en forskjell. Leksjon 14. Motefinnere. Jeg tror jeans og gensere ville være et godt valg for deg. Det høres ut som en plan. En koselig genser kan virkelig utfylle gode jeans. Nettopp. I tillegg holder den deg varm på kjølige dager. Tenk deg en fin oversized genser med tettsittende jeans. Perfekt. Og, absolutt. Den finner en balanse mellom stilig og komfortabel. Når vi snakker om komfort, har du funnet noen bra butikker her? Jeg oppdaget en sjarmerende butikk rundt hjørnet. De har unike stiler. Jeg må sjekke det ut. Unike plagg gir alltid et antrekket preg. Ikke sant? La oss fortsette å utforske. Hvem vet hvilke skatter vi kan finne? Enig. Jeg gleder meg til å se hva den neste butikken har å tilby. Kanskje de også har litt tilbehør som løfter antrekkene våre. Tilbehør kan utgjøre hele forskjellen. Et fint skjerf kan være fantastisk. Ja, det er sant. Og hatter er supre for å gi ethvert antrekk personlighet. Jeg elsker hatter, men sliter noen ganger med å finne den rette passformen. Det kan være vanskelig å finne den rette hatten. Den må komplementere ansiktsformen din. Sant. Jeg skal prøve noen hvis jeg ser noen interessante. Det er ånden. Å prøve klær er halve moroa med shopping. Ja. I tillegg liker jeg å gi motetips underveis. Jeg setter alltid pris på rådene dine. Skal vi gå inn i neste butikk nå? Leksjon 15. Omfavn morgenen. Jeg synes det hjelper meg å starte dagen på en positiv tone og stå opp tidlig. Det er en utmerket vane. Hvordan tilbringer du vanligvis de tidlige timene? Jeg pleier å ta meg litt tid til meditasjon og nyte en rolig frokost. Meditasjon er en fin måte å fokusere seg selv på. Har du en spesifikk rutine? Ja, jeg sitter stille i omtrent 10 minutter. Det setter en fredelig tone for dagen. Det høres fantastisk ut. Jeg sliter ofte med å finne stille stunder om morgenen. Det kan være utfordrende. Har du prøvd å våkne litt tidligere? Jeg har vurdert det, men jeg er ikke et naturlig morgenmenneske. Jeg forstår. Kanskje det ville hjelpe å starte med bare 10 eller 15 minutter tidligere? Det virker overkommelig. Jeg kunne brukt den tiden til å teie ut eller lese. Begge er utmerkede valg. Tøying kan vekke kroppen på en vakker måte. Ja. Jeg føler meg alltid mer energisk etter en god strekk. Nettopp. En morgenrutine kan være så enkel eller omfattende som man ønsker. Jeg er enig. Enkle endringer kan føre til en mer positiv start. Så sant. I tillegg kan en god frokost gi energi til dagen som kommer. Hva spiser du vanligvis til frokost?
Jeg liker havregrøt med frukt og nøtter. Det holder meg mett. Det høres sunt og deilig ut. Jeg kan prøve det. Vær så snill og gjør det. Å starte dagen med omtanke kan føre til bedre valg totalt sett. Du har inspirert meg. Jeg tror jeg skal stille alarmen tidligere i morgen. Fantastisk. Jeg gleder meg til å høre hvordan det går. Kos deg i morgen. Leksjon 16, vintereventyr. De likte kulden, ikke sant? Været var ganske forfriskende. Ja, det var sant. Den friske luften gjorde eventyret enda mer spennende. Jeg husker høydepunktet var da vi så pandabjørner. For en herlig opplevelse. Ja, de var så lekne. Jeg kunne ha sett på dem i timevis. Deres påfunn var sjarmerende. Det var en slik glede å se dem på nært hold. En av vennene mine kjøpte en lekepanda for å minnes opplevelsen. En lekepanda? Det høres søtt ut. Ligner den på de ekte pandaene? Det gjør det. Leken har det samme svart-hvite mønsteret. Den er ganske søt. Jeg kan tenke meg det. Kunne du tenke deg å kjøpe en til deg selv? Kanskje jeg? Det hadde vært et fint minne fra turen vår. I tillegg kan det tjene som en påminnelse om de morsomme stundene våre i kulden. Nettopp. Hver gang jeg ser på det, kan jeg huske den ettermiddagen med pandaene. De minnene er uvurderlige. Tok du mange bilder på turen? Jeg tok utallige bilder. Hvert av dem forteller en annen historie. Det høres ut som en fantastisk måte å gjenoppleve eventyret på. Det er det virkelig. Jeg liker å dele det med venner og familie. Venner elsker å høre reisehistorier. Spesielt om møter med panda. Ja. Alle virker fascinert av disse majestetiske skapningene. Det er de absolutt. Jeg gleder meg til vårt neste eventyr sammen. Leksjon 17, omfavn positivitet. Det er viktig å overvinne utfordringer. Det er oppmuntrende. Hvordan foreslår du at man holder seg motivert? Jeg tror at å sette seg små mål kan gjøre en stor forskjell. Det gir mening. Oppnå små milepæler kan styrke selvtilliten. Nettopp. Det skaper momentum. Har du møtt noen utfordringer i det siste? Jeg har slitt med tidshåndtering. Mange kan relatere seg til det. Hvordan planlegger du å takle det? Jeg har tenkt å lage en timeplan for å prioritere oppgavene mine. Det høres ut som en solid plan. En strukturert tilnærming kan lindre stress. Ja, jeg tror det vil hjelpe. Jeg skal ikke bekymre meg for mye nå. Det er ånden. Bekymring kompliserer ofte ting unødvendig. Jeg er enig. Det er viktig å fokusere på løsninger i stedet for problemer. Hvilke andre teknikker bruker du for å opprettholde positivitet?
Jeg praktiserer takknemlighet daglig. Det endrer perspektivet mitt betraktelig. Takknemlighet er et kraftig verktøy. Det kan hjelpe en å sette pris på de små tingene. Absolutt. Det minner meg om hva som virkelig betyr noe. Har du delt takknemlighetspraksisen din med andre? Jeg har oppfordret venner til å prøve det, og de syntes det var nyttig. Det er fantastisk. Positivitet kan være smittsomt. Ja, det er det. Å oppmuntre hverandre gjør reisen enklere. Sammen kan vi inspirere flere til å omfavne positivitet. Leksjon 18. Komfortabel livsstil. Jeg forstår at hvert rom har en termostat for temperaturkontroll. Det er en utmerket funksjon. Den gir mulighet for personlige komfortnivåer. Nettopp. Det betyr at du kan justere temperaturen etter eget ønske. Jeg kan ikke forestille meg å leve uten den. Det kan være ganske ubehagelig ellers. Jeg er enig. Et koselig miljø har en betydelig innvirkning på humøret vårt. Har du noen gang opplevd et sted med dårlig temperaturkontroll? Ja. Jeg bodde en gang på et hotell med gamle radiatorer. Det var et eventyr.